I dette klippet så skal jeg snakke om fart, tid og strekning, og hvordan man regner ut det med hjelp av denne formen. Man kan regne ut alle de her med hjelp av denne formen. Og her står V for velocity, eller fart på engelsk. S-en står for strekning, og T står for tid. Nå har vi et eksempel her, der vi vet strekningen, og der vi vet tida. Dette er altså en person som har kjørt 120 km på 2 timer. Og da skal vi bruke denne formen til det. Vi prøver å finne ut farta, velocity. Strekningen, det er jo 120 km, og så setter vi inn tida. Og tida, det er 2 timer. Vi deler 120 på 2, og vi får 60. Da vet vi altså at hvis denne personen har kjørt 120 km og brukt 2 timer på det, så har han kjørt 60 km i timen. Vi kan også bruke denne formen til å regne ut strekninger. I dette eksempelet så har vi en person som har vært ute og sprunget. Han har sprunget i 25 sekunder, ikke veldig lenge, og han har sprunget 8 meter per sekund. Og vi kan bruke denne formen. Vi husker jo at velocity, det står jo for fart. Og det vet vi. Det er 8 meter per sekund. Strekning, det er jo det vi prøver å finne ut av. Så da kan vi like så gjerne sette en X der, for den vet vi ikke. Og så har vi tida. Og den her har jo sprunget i 25 sekunder. Nå ser den her ut som en ligning. Og dermed så kan vi regne den ut. For i ligninger, da har vi jo regelen at vi må samle X-en på den ene siden, og tallene på den andre siden. Og det vi gjør på den ene siden av likhetstegnet, må vi gjøre på den andre siden av likhetstegnet. Så, her har vi X delt på 25. Vi må bli kvitt 25 her. Og delt på 25, ja, det motsatte av delt på 25, det er jo ganger 25. Så tar vi ganger 25 her. Men vi må gjøre det samme på andre siden av likhetstegnet. Så vi tar ganger 25 her borte også. Nå skjer det at 25 og 25 tar ut hverandre. Vi står igjen med X på den siden. På denne siden får vi 25 ganger 8. Og 25 ganger 8, det er 200. Så, gjennom å ha sprunget 25 sekunder i 8 meter per sekund, så har denne personen rukket å sprunget 200 meter. Til slutt så skal vi se på hvordan vi kan regne ut tida med hjelp av denne formelen. I dette eksempelet så har vi en person som kjører 24 km i timen. Denne personen vil kjøre 48 km i timen, men lurer på hvor lang tid dette kommer til å ta hvis den kjører i 24 km i timen. Og det kan vi finne ut. Så, vi har velocity, eller farta, for det er jo 24 km i timen. Vi har strekningen, 48 km. Men vi har ikke tida. Da gjør vi som i den forrige. Vi setter inn et X.
Og som dere husker fra forrige gang, så må vi samle x-en på den ene siden, og vi må samle tallene på den andre siden. Nå må vi begynne med brøken og bryte den opp. Og vi har en x under brøkstreken. Og her må vi gjøre det motsatte av det som er. Og det er å gange. Vi ganger med x. Og det vi gjør på den ene siden av likhetstegnet, må vi også gjøre på den andre siden. Da tar vi x ganger 24. Her borte forsvinner x-ene. Vi får 48 der borte. Der borte. Så tar vi x ganger 24. Og x ganger 24, ja, det er jo 24x. Vi har fortsatt problemet her. Vi har både tall og x på den ene siden av likhetstegnet. Vi må bli kvitt tallene her. Og 24x, det er jo det samme som 24 ganger x. Og vi må gjøre det motsatte for å fjerne det. Og det motsatte av å gange, det er jo del på. Og som sagt må vi gjøre det samme på den siden av likhetstegnet. Del på 24. Her forsvinner 24. Vi står igjen med x. Og 48 delt på 24. Ja, det er jo 2. Da vet vi at hvis du har en person som kjører 24 km i timen, som skal kjøre 48 km, må kjøre i 2 hele timer.